Ja, vi er atter i ørenverset, og jeg ser årene som var brukt som... Tusen takk. Jeg ser årene som av hebraiskon øyda tohu og vohu, altså hva til å hebraiskon? Tohu, hva, vohu, det merker øy og tømt. Vi skal stende enskon, formless and void, halde stende enskon, ja? Det minner jeg om at det er himmel gjør, hatt og gott noen, altså det er sånn merisma, det lyser nega som er kaotisk, ikke skyler eller øy og tømt. Og så er det at det som nu får fram i skapande vers, det er 8-6, og her ser maten sett oppe på, man råber man for framework, det vil si to bitcher nega til å fylla nega inn i. Hvis det var jenter som er smalt, så hadde jeg dukkehus, og til hever køk og kammer og så er, og så fyller man dukkene, eller hva det nå kan være i et dukkehus, eller hvis det er drønger, så kunne det være også annet. Men til skylda så hva det mener vi, det var et ljøs som vi la oss gjerne, nå er ljøset kommet, av skiljemiddelen dag og natt, og vi skal ha noen ljøsbærere som er sol og mane og stjøtler. Ljøs det er ett, hvor stender så at det er 4 ved sol og mane skapt, eller det er ikke det var skapt, det er det var sett av himmelkvolv, ja. Så, hvis du sier at det som det kan være frempå, la oss se på tammadan, Bibelen, som vi nevnte bare, er ikke en vysende bøk, men vi tar med føren hver i Bibelen iverlapper vi vysende. Det kan være geologi, det kan være eldsfrøy, det kan være arskyd, alt det. Så trykker vi, så er det det som vi trykker på Bibelen. Og det vises nesten alltid. Bare for å takke døme om Allenheimen, at helt fram til første trusjonen, helt det visende folk at universet var steady state, alt det var. Så funnet jeg fyskere, eilesføringer til, at det var, når han kom råpe for en bakgrunnsstråling i rymtene, på 3 Kelvin, til når vi temperatur, til når vi bilder langt der. Og så knappt jeg, så sier man, så må, det merkte så at det må være en opprørende til å begynne en affær. Det var en eilesføringer, eller ikke bare eilesføringer, visende i måte til at nå knappt jeg først innføre en byrjan, og nå begynte jeg å lydjast første Mose kapitel 1 og i opphavet skapte god himmel gjøre. Så hvis God skapte i opphavet, og ta kom universet som det er. Det er 4. Kommer vi til, om man lytter det. Det er 2, vatten og kveldskilt sånt der. Kjent av vers, God gjør det av kvelve og skilte vatten under kvelven og fra vatten over kvelven og så vær. God kallar kvelve himmel og kveld vær, og morgen vær annan dag. Legg merke til kveld vær og morgen vær. Det er mysker fær, og så ikke morgen til jøs kommer etter. Annan dag, og det som er spesielt i hebraisk, at det stender ikke annan dag i hebraisk, det stender dag 1, dag 2, dag 3, så det er ikke spesielle måter å se det opp på. Ok, så vatten og kvølskjel sunter, og så får vi det er 5 fuglar og fiskar til å fylle i. Hvis vi her det som før var øye er nå blitt skilla godt. Fullt av hver informasjon, hukser det alt det som God er skapt til vi på geniala som vi har i døraværen og fuglaværen, fisk og så videre, ja. Fuglar og fiskar. Det var 3 torstland og vokster, og det var 6 landur og mennesker. Så hette er tann bygningsmaten at du hever nega som er øye, tohu her ivre. God gjør seg ljøs opp, skaper ljøs, energi, orske, og så er ljøsbærerne. Det var 2 vatten og kveldskilt sunter, fuglar og fiskar. Det var 3 torstland og vokster, til seg nå er sjekkeren kom, det torra landet, til seg nå kan få landur, og vi kan få mennesker.
Det är möjligt att det blir ett skutslag, vi vet det inte. Det är möjligt att upprunnan har varit ett damp, en lä av vatten i atmosfären. Och att det tog kanske inte sol och månen så är. Att det vet det inte. Jo, det ständer, jo, vi låsta. Jo, det ständer, ja. Att det var kvar. Och det är som det tog ju sig det. Att det är ett vatten lä utan va. I atmosfären och möjligt hvis vi läser där fyra som ständer i vers 16. God gjør det til bei store ljøsene, hit større til å rå om dagen, hit minna til å rå om nottene, og stjøttene. God sette til av himmelkvølve at lysa av hjørna, at roa i videnen og nottene og skilja ljøs fra myrskenen, og God sa at det var godt, og kvöld var, og morgen var fjorda det. Så för att spela över chat som du säger. Ja. Ja, det är rätt och ja, och det är en av kanske en fråga och på hur människor blir så gammal här och ser fatten tojene. Det blir ju Matusalem 1900 år. Tui at til vite at sol, hvis man tek for nega sol, så kan man få krabba med, hukrabba. Og hva det for nega tid til at stralene, altså utstrålende stralene er letja DNA, og DNA vil lagt så kan man få sjuker, krabba med, så vi er. Arren, ganske opplesa tuina ikke noe som du nevner, at vatt skulle gjøre det til at stralene ikke var så skeilige. Og tui var DNA ikke så har lagt som det er der. Ja. Og der skjer sabbatskvila. Sabbat. Og her som døren her, da vi leser om han dag, det er som interessant, hvis vi leser første kapittel, enden av første kapittelet, og God sa alt og han hei gjørst, og det var sera godt. Først for at han bruker året sera godt, Arne hadde vært godt. Og kveld var og morgen var satt av det, og første vers i kapittel sier, så løys fullførdest himmelen og gjør, og alle ser tar. Nu brukar han nu kommer himmelen først, og så gjør han. Arne har haft himmel og gjør i første kapittel. Kjent av deg fullførde god verste, og han hei gjørst. Kjent av deg fullførde god verste. Det var livet på et Arne. Nei, hva sier han? Tøy, tanndagen kvulti han fra den verste søgnen, og han er gjørst, da han skapt. Og det her sabbatren, som vi får lese om det. Og han endar seg. Det er der han har ikke kvalt og morgen. Så det er også noen bibelske medregler lærer som kommer ut ned. Sabbats, og dette leser om ut i Breabrau. Det er for å lese Breabrau. Så tar seg høvnden om at vi skulle komme inn til sabbatskvillene. Så alt dette er veldig større tøtning til vi får ut om bibelene. Ok, dette er første Mosebok 1:26 til godskap menneske. Bare for å vise at det er flere til, la det åkken gjøre menneske og bilde åkkere til å være åkken lyk. Og dette her kan brukes som et argument for de tre antene, at det er god ferien og god son og god heilig anten. God er trutjer. Året tre ant kommer fire bibelene. Men vi lærer sånn i bibelen at det er god ferie, god son og god heilig ant. Jødan trykker jo ikke på en av tre ant, han trykker bare på Jave, Elohim. Og hvis du leser jødskar kommentarer, så sier at dette sier bare til at God er himmelen sammen med ønkelen og så videre. Men dette er et argument for av nekvån for trøyentene. Så la oss, God signer deg, og God sier norsk vaksetale,
fyll hjørne og gjør tikkene til herre. Henne er røy i fisken i sjøen, så vi er skapt og bylade gods, er røy i hjørne og røy i hjørne. Hadde kronan av skaperverk. Hadde det som første kapittel og andre kapittel forteller for Israelsfallet i Jøkken Moses, at heter opprund tikkere, at tid er skapt og bylade gods. Kan mest det bylade gods. Ja, kan man ta opp. God er jo ikke menneske. God er ikke holdt blå. Så det er vi erbylade til til morgen til at vi kunne ha samfunnet ved god, og vi kunne samskifta ved god. At rå hjørne, at rødje hjørne. Det er det som det finner opprunnelige. Så igjen, at den har fattelig, så er det sånn jeg brøtt i hæsson. Og at det er som akkurat Sabbat, hva er sabbat? Shabbat er hebraisk, det er mest kvilla. Det har vi brukt det. Man har jo shabbat i Israel. Hvis det er i Israel, så ligger alt lemmet på den måten at hvis du er til en hotell i Israel, så har du en sabbatsknapp på elevatoren. Man stekker hva jeg har. Så man ikke slipper fra trusht da. Og nek andre ting. Så det er Jesus som minnes der om skaperverskos. Det sier god selv. God kvilte fra skaper. Sabbat. Han øyler tutning til vi kommer videre. Halda slem inn i Guds endeløyska verk. Hette 15 Mosebok 15. Her leser vi, tu skal minnast. Nu er vi jo i Øymørsen, ja? Tu skal minnast at tu var sjálfur trealer i Egyptaland, og at Herren godtun lette til uthian ved sterskare hånd og utratten arme. Tu er det Herren godtun her avlagt her å halda sabbasteg. Tu er det Herren godtun her avlagt her å halda sabbasteg. Tu er at han løste deg ut av Egyptaland. Så det er vi enda løsningen å gjøre. Det var ikke så i Spanien eller Spanien er det sabbat og han legger der. Ja. Det er ordet vi brukt? Ja. Som kvile. Altså til det lærer. Ja. Og sabbaten var liksom skuttet av noe som skulle komme, og ikke, her mangler det ord, og ikke bare noe som hei vi skapet vers å gjøre. Kolosserbrev 2, 16-16, kjent vers, som Paulus skriver til de i Kolosse, lete til omgang døma tykkon fyrir mat, etla drekka, etla vivujandi høgtui, sølkomo, etla sabbate. Aha. Nu sier Paulus at de skulle ikke halda sabbat. Hette er jo skudjutes vi koma skuld, men lika med Kristus er. Nu er vi ute i Nødjastamentet, og nu leser vi om skuggamyndene som skulle pøyga fram imot Kristus. Så negativt som vi leser, og som til for å lese nu ute i Nødjastamentet, pøyga fram imot det. Minst til hette Guds atlan, som God sjåvan hadde lagt til røyar, og grunnvall hamsums var lagt der, og alle disse tingene her, sabbater urokna, pøyga fram etter, og i måte en sabbatskvill som en av for alle tryggvande skulle ta vi en av komme til himmel, så tog seg ut i åpenberingen. Ja, hvor er tver skadan frasakner? Jeg hadde lært i skolan og i religion om at det er tver skadan frasakner, er det noe som stender i bøkene? At det var imensje høvendar. Det er vanlig til det er mittelen, det var ikke liberal, kan man kalla det sagt altså. Til åker at det er flere skapene fra søkene som. Nu er det knapt en som er avkjent. Det var Elohim og Jave og så en levitisk, og så kommer det en avkjent. Men her kan vi si at i første kapitlet er det Elohim, altså det som nevnte Jan, er god transcendenter. Han er her, men så han ikke i åren kapittel blir han til Jave. Det er ikke med dette året her. At God er immanenter, han er nærtjåkon, han kan tåsa, han er vi, og han kommer nyer til Adam og Evi og i gæren, og han setter deg i gæren, og så videre. Ja. Så det er 2 år som har brukt nek i ganske at året Jave er et år som jødene alls ikke bruker,
og til suðja onkte som Jehova, og årsvinn til jøtan ikke bruker det, til tog at det er 4 bokstaver hebraisk, du kallar man det for tetragrammaton, tetra i 4, tar 4 bokstaver, og tar 4 bokstaver opprunnet til det i skriva, så hadde Israelsfolk bare Sjoljo, ikke bare Charlio, ikke Sjoljo. Det vil si, det første ordet er jod. Det vil si jod, hvor stav det jod? Jod, det. Det er Charlio, va? Det spesielle vi til opprunnelige hebraiske tekster er at jod kunne være ja, ji, ju, je, altså det kan få alle disse her formene. Så begynte man så sitte noen skjolder, noen prikker under, så man sa om det var je, eller jo, eller ja. Det er ordet Naomi, bruker vi, Naomi, er det enskene. Jeg tror at hebraiskene hadde der ikke skjolder. Så du ville finne imenskere utlegg. Så jødene kom etter utleggende i Babylon. Da hadde vi borster når jeg var, da måtte lære hebraisk etter. Og da visste ikke hvordan du skulle uttale altså 4 bokstaver. Og Moslov sier at du skal ikke misbruke navn Herrens Guds stund. Så sier at hvis vi uttaler skreft, så misbruker vi navn Herrens Guds okkara. Og tog sier vi ikke nægge av sånne her som til kristne sier. Vi sier Herren, Adonai. Og hvis vi hører synagog eller hva det er, eller dit hører og kan lese hebraisk, så er det sånn som bruker ordet Adonai, det er hebraisk fra Jerusalem. Vi har bare ortodoxe lærere som bruker det slett ikke til å si bare Adonai, og som sier Hashem, Shem til år, nei, til navn, Ha til bunte, Hashem navnet. Så hvis jeg leser i okkara av en enske hebraisk, altså Tanak, så stender Hashem, og hvis du ikke vet hva det er, så er det altså hatt år. Ja. Så hadde det vært slutt til at tar uttale ikke, tog det visste ikke. Så til vil jeg så ikke hette året uttale imest, altså så må stande Jave, vi ha i enda noe, så må stande Jehova, vi har Jehova vittnes som bruker hatt år og sier gjør det til Jehova. Så i akkurat Bibelen blir det så gjørt til, det så gjør det, i vers 2, nei, kapittel 2, vers 3, God signar kjenta deg og halka i han. Hatt er året, skal lukkes finne det kunde atter her. Vers 4. Hette søvann om himmel gjør, ta i til vår skapt, ta en dagen og i god Herren. Så gjør det Herren vi skriver vi større bokstaven her, altså capital letter som det er enskå. Hatta skal si fyrir tykkun at her vil hatta årbruk. Det er god det hatta år. Så hatta er halde i jøkken først, kjær Victor, at Herren i stauron er det Jehova, Jave, Adonai, Hashem, eller hva man brukar. Men Elohim er god. Så, første Mosebok kapittel 1, himmel og jord vi har skapt i 60 år. Her er det panorama i skaparverket. Og ivelid i skapene som holdt. I åren kapittel har vi om skapene av mann og kvinne, ikke nevnt om tog. Lag mest til at vi leser andre kapittel, så ringt å finne til hva vi er støtt akkurat i mån til det han er. Som å si at dette er enden av 3 av det, tog jeg at du får ta passen i 3 av det. Men det er ikke spørning om akkurat hva togjen passer noe her. Snur som en av som parstaskapene, så andre, det er menneska og til lokalisere her som nå vi er i Mias eller nærest. Og Gud skaper himmel gjør i første kapittelet, menneska som kronan og skaper versen i øren kapittel. Så dette er første andre kapittel sett opp med kvarn øren, og skriver samme person til å om det, og til vi sunner endamal, sånn. Gud har alltid endamal. Dette er selv jøkken gang av
av øren kapitlet. Skapan liv, himmel og jord, skapt, god liv i verskrytt, alt tru. Mæren skapter, borstur duste, for all nødt. Det er mest at menneska fer a særliga avsnitt til skapanna. Tog trygg vi er, og i samfunnet er god skapte menneska. At menneska er ikke bare en avleggare og en grøn og de store evolusjonstralen. Trå og er gjerne få nøvn, nå kjenner fyrstan. Og vi er nå stedt her geografisk, som vi kjenner her i min nærøstre. Mæren for oppgave verre og røtja gjerne i vers 15, og så den forbadna frukten 16-16. Det gjør oss ikke kjøtt av. Det stender ikke at det var surøv, det stender frukt, da. Vi sier ofte mindre av surøv. Men det stender frukten. Og mannen tar hjelper ikke godt over ensamadler. Dyrene gjerne få nøvn. Kvinnan skapt, bortsett rivja beinet. Skapan liv og maver og kvinnan nætjen, og skammast ikke nærmere Guds andre kapittel. Og så tjonabandet vil lyst til søkt i andre kapittel. Det er mest til at, og til søkt at øyne stannar, søkt at det gang på henne med det. Man har noen ordfyrat her. Og at vanligt i hebraisk, og i tabileser i gangsmett. Det er sikkert snægger vi at folk skulle minnes. Lukka som tar man, jeg vet ikke, man kan bruka døme, det er ganske døme man kan bruka, men jeg do ikke dansa førskan dans, jeg har ikke lært snægger sort, men jeg hører at det gikk atter, altså først et vers, og så neste vers, så gikk det atter fra versen åren. Det er sikkert vi halda en tra i kjøkkenet sier 100 versen, eller 200 ørene. Det her er nega mer mot teknisk, råkner vi, men altså, inspirerer av hele andan. Og det er dit, tar vi lesa i Jan Gansmet. Det er søvelig, men særlig at vi har Solomon årtøysene. Men til så har man ærestand der. Ja, det er så, det er 3 kapittel, det som vi jobber for syndafattle. Kvinnan sa nu at treet var godt at edde av, at det var ena lister, og at det var tre som jeg måtte innskje seg til å få vite av. Hun tok av frukten at tog jo at, hun gav oss mannen sin, og han at. Hadde finnet det også noe som heter, det vi leser i 1. Johannes som dit og i Valise. Så synes jeg vi Johannes i 1. kapitlet. 16 vers til å i 26 fors. Tog alt som i heimen lister holsens, lister eknana, stallage livsens, ikke av ferdon, men av heimen. Vi har også andre dømer som taler om det her. Og så vidar vi at hva avvarskan heter hei av mann 18. Ja, vi får Nu kommer det som bøgen til han har tjukka bøgen som skrok i øyder som heter The Unfolding Drama of Redemption. Det blir her. Vi drar kapittel. Til det her, sjån det visste god alt det året, god. Og tar vi nu leser ut etter, så får det suttja gussi og god, og gussi god greier fra og jøkken første møsbøg. Jeg ser det futjenskapen til og kvinna med tutt avkom og henne avkom. Han skal sår høtti at her, men du skal høkka han ihjel. Han skal sår høtt, det er noe som er permanent. Høkka han ihjel, det er noe som ikke er permanent. Så at han er sikker over her. Og så gjør det godt Adam i kone hans klær og skinne, og klattet vi tveim. Øyla tutninga mykje læremessig for endurløsning. Blå måtte flåta. De hadde jo, ser man noe blø fyrir seg av naturen, natura. Men god, det var ikke nøkter, her skulle det noe mer til, her skulle det blå flåta. Anker spyr, hvor skal vi alltid ha blå? Sinje, blåe. Legg mest til at det begynner her. Blå måtte, og hvis blå skal flåta, så er det nære som skal lade liv,
för att täcka för att kunna böta för, ja. Och en avsöker Jesus för någon att dörren måtte leda liv för att skinnet kunde vara sema och för dig och att Gud kunde vara nökter. I stedet för människans rättvise som ofta kommer från naturen. Det som kan suttjast. Og det som vi talte naga, og jeg god til det, eller nytteløst. Ok, så vi tager her avkom til armen og avkom til kvinner, Kain og Abel. Og så det her vi frasøknen som vi kommer til nå, Kain og Abel, Jøkken Fyrste Mosebok. Hvordan ganger frasøknen, og tar vi tar det lese ut Jøkken Fyrste Mosebok, så kunne det fylltja atter greinen, eller atter boken, atter tølen. Og nå det at vi får greinene som fra sunter. Vi hadde upp til gæren, eller første 2 kapitlen ingen sint i heimen nå. Sinten vi kommer ikke fra 3 kapitlet. Satan var jo årene. Og lille parentes, som jeg tar med som jeg tåser vi, og med andre med gamle versfær, eller versfær i Osvald som nå er hjemme. Han helt at det stender ute i profeten at Satan ble støttet nye til lysende morgenstjøtene. Da han gjør oppreist mot Gud, han ble støttet nye. Ta helt Osvald, og han sier nok eisen lys fra knøren, at det var ta i fattelig vær i øreneverset, men det vet jeg ikke. Det spekulasjon. Men så har det hørt det som en gav bibler har sagt, hva jeg fortalt for meg. Men det så avkommet til armen og avkommet til kvinnene. Og her har vi Abel. Og her langt her ferdig sunter. Vi leser i 1. Mosebok kapitel 4, vers 25. Adam helset at det kone sin, hun åtte son som hun gav navnet Seth. Tog sier hun, God til å gi meg en annan son i stedet for Abel som Kain drep. Og det som er trant til det annan son her, etter en omsetning ur hebraiskon, Sera av hebraiskon verset sa, eller avkom, av her av hebraiskon verset anna. Så God til å gi meg et annet sa. Så man kan säga avkom, armses, avkom kvinnen der. Og nu kunne vi køra ned etter Jøkken Gamle og ta, altså Abel, Jøkken alt Gamle Sementet, utleggene, og vi kunne fære tås om Esters bok, og det rønte at utrota jødene, og til Satan som rønte at utrota linjen her. Hvis han klarer utrota jødene, og i utleggt så var jo linjen brått neva, og med god lette det komme hjem etter, og så kommer Jesus som avkom kvinnerne. Det som er trant til at Adam er dømt der, og avkom Adams, det har vi tilfellet rombrevet, ja, til er dømt til deg, ja, men avkom kvinnerne, vi vet ikke, kommer en slice på her nå. Ja. Det som er interessant, Adam sier at Eva, han skulle ha Eva, jeg helt av å gjøre noe med det. Tog at hun mor av øtlen som livet. Hva svarer Jesus av? Hva pappa Jesus? God. Ja, god. Det vil si at Eva var mor Jesus er Jøkken Eva, men det var god som var ikke noe mannlig svar som var vi i oss nære. Så det er bokstavelig det som for Jøkken nære. At det var god sjølver. Ja. Ok, skapene så, hva heter det så stort ivlet
över skaparnarsövna fram till Noa. Och så har vi till sövn Noa från vers 9. Och sen Noa etniska människor, mann 18 i vers 20 og 28 fra Noa til Ter i kapitel 11. Det er bare stått ivelig i stender et øyelig interessant. Vi skal citere for det kunne vi her. Det er en gåa skrokki. Det kunne de haft. Ta de lesa attartalnar tja sett i 4. og 5. kapitlet, så synes jeg dit at i attargrønne tja Kain, der er som et Lamek. Og det som vi leser om Lamek, det de leser, så stendte det at han har flere koner, han var det som øyder, han var det skrev polygami, altså han var oløyen mot Gud sagt, men han var helst til konosyn, ikke konorsyn. Han var breit lovna, og han stender i øyld om han skriver her hvordan jeg kan hevner atter. Så han var dropsmaver, men det som stender om attena tja sett, for å lese i 4. kapitlet og vers 23. Lemek sier vi konursynar. Atla og Silla høyre ormøyne konur Lemek lurt etter tog i sige. Jeg drep jo en mann for hver svar i fai og en drang for hver skursl i fai. Tog vi Kain hendur sjeifall, så vil Lemek hendur sjeihalvfjers ferir. Så det er bare veien hos nå, hvis jeg har grønnerne for sånt mandrabare, polygamister. Les så hva det stender i at sett, og det som hender her, øye avverst, vers til 5. kapittel og vers 18. Ta Jered var 122 år, fikk han sonen Enok. Etter at Jered har finnet Enok, levde han 800 år. Så han ble 922 år. Og han fikk sin død. Jered levde var såleis 922 år, så døde han. Ta Enok var 35 år, fikk han sonen Metusalem. Etter at, og leser det sånn her, etter at Enok har finnet Metusalem, levde han vi gode i 300 år, og han fikk sin død. Ta tøyen og Enok levde var såleis 335 år, så han var faktisk ble unger etter tøyen som vi var ta. 800-900 år. Hei, de har pensjon til vi har 40 alder, så er andre pensjonskasse klare betalt pensjoner. Så Enok ble forholds unger, så stender det i vers 24. Enok levde vi gode, og han var ikke langer til god tåk han. Det er spesielt, ha? Så stendet, akkurat så stendet det hebraisk. Han var ikke lang til god tåka. Det er en, først vi kan lese av god tek. Det er ikke hvordan tåka. Det er nægget for noe om at det er. God gjerne i Moses, andre vei kan gjøre. Elias var oppe i eldvåkne. Men det som er interessant det er at det stender i vers 24, eller vers 23, levde han, altså Enok, vi god. At her som stender i hebraisk, at det merker at han, altså øyla, at året levde sett i en sånn form, at det øyla forsterska, at det betyder at han tjekk at han er god, bokstavlig stendet da, Enok tjekk at han er god, og han ser lysførsla, altså det lagt øyla sterkt vekt ui akkurat det året her. Han sa lysførsla var etter god. Tjekk at han er god. Og det går vitterspor, ja. Og så ble han tid for oss ung.
Så för mig visste det östen om att det är inte allt som blir gom. Alltså att vilja bli gom, så att men vi kanske lycka det gode att ta som folk. Andra blir gom. Och det jag vill acceptera östen. Ja. Sen lämmet efter att du så länge ett lämmet. Ja. En annan lämmet, ja. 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 Ja, att han har flowna, ja. Ja, akkurat. Ja, alltså det kunde vara till säkert fler vidskifte. Möjligt här som nämnde Johan om att klimatet, eller väckre och skutje atmosfären är brett, så solen strålar lättare kommer jöknen. UVB-strålarna har begynt att lägga DNA. Men så det har god kunna görs några gånger, ja. Alltså lugga som vi ska vara värsta god så vi är vi ska öja. Alltså vi Adam, du ska strujast. Men han säger du ska ha pynne. Det ständer inte bara löst att Eva och kvinnor skulle ha pynne akkurat i barnsbor. Det täcker ju långt två ska. Så akkurat vad händer det vet jag. Om god fysiologiskt är just några. Så om kvittar blir yngre, ja, till någon kombination. Vi ska inte förklara allt på vävlagsbrötningar och skudj. Men det har ju att det några vi att vi inte vill gå eller äldre än vill. Till sjönde tror jag vi får då vanligt då det sjuka, va? Till andra blir äldre än 120 år, va? Och så när var en ättle. Ja. Ja, ja. Alltså, hade skutje kan jag stå förklara. Men det sätter jag en faktor och en större för alltså hackare. Och att oxygen där det oxygen. Ja. Så då så tomater växer in i oxygen. Akkurat. Ja. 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 Omsorg görs, ja. Det är så att atmosfären innehåller 1% oxygen. Dioxygen. Vi ska atmosfären är akkurat då. Nej, här när vi ju så mycket vita. Ja, men det är helt rätt att Jackson aldrig fällt till det som är, ja, försvar. Det faktiskt blir ju mot då. Inte så kom. Ja. Ja, man ska ut sida vi 18 flow. Ja. Okej, nu kommer vi till några nu är klockan då 2:01. Ta nu människor för norrasta gör det då det faktiskt time och så gott sin att människor då när verkar tar tåg så kvar som enkel som det. Detta kunde vi ta som lunch och ta gott sin här ständer på oss i Hebreus kon sinner Guds. Alltså sinnen till Elohim ständer. Benei Elohim. Og men så den här Guds sinner sig på enklar. Det är några vi måste det är några som skriver om halta accept till enklar, alltså Guds sinner sig på enklar. Ständer enklar. Guds sinner Guds Septuagintan till den grisk omsutna ganska stolar här så. Guds sinner enklar ska stanna här och Jobbsbok. Det är så där. Guds sinner, det är akkurat samma ord. Nej, Elohim. Og englar i himmelen giftast ikke, men hese englene var ikke i himmelen. Det ja. Og bøttene Jesu gjør det veldig i stendet. Nephilim. Så man ønsker om å bruke ordet Nephilim. Det er ordet for kappar, store. Nevnt i Judas 6. Faktisk vil jeg nevnt her at det er Judas. Judas er brev det er bare et kapittel. Du stender vers 6 til bare en åpenbæringsna. Jeg så i 2:91. Jeg stender et interessant vers her i samband med det her.
Judas skriver om godleise og vittleiere. Og i vers 16, vi leser vers 5 for sammenhelt. Men to, at ditt ena for atlar vita til alt, skal jeg ta minna tykken om at Herren, etter at han hei frelst falskje ut av Egyptalandet, settni ødde teg som tro ikkje, og at anklendon som hildu ikkje fast vid tykken syna, men gav opp sin egna bostad. Heldur han fastum vi evig lunchen under myskrenon til domen hins stora dag. Så her er ein stol ur Judas brev om at det er enklar. Etter kommer sett, det vil si at, nå tar jeg om oss på linjen der, til grønene der, hva vi tar grønene som er grønene som skal være til endurløste, kallar det folkgods, kallar det samkomman, og heimeren, altså godsfolk og heimeren, hvis vi kaller det under 2. Så vi har et langt her, sett er godsbød, kajen er heimsensbød. Mennesker var begynt å akadla god lese et årene, det var begynt at sauna. Så som vi hadde til at vi akadla god, mest at det kom sammen, alla, at vi kom å møte i det, at tilbyr bønnermøter, så kom det sammen. Det var det som var 1,6, at akadla herra. Og at han nå henter en, til det som er sånn jeg går og skrokker skriver, han sier at synden tja Adam var avlyttende, det var avlyttende. Synden i hesen kapitlen er kompromiss, og han samarbeider vi kompromiss mellom samkomna og heim. Og han skriver i hese børsene at dette er altså Gudssyner er sets etterkommere som får blanda seg vi heim, etterkommere Kains. Vi får en dom her. De som har det herren gjør det kompromiss med de som har det heim. At det er en mening til skrokki. Og så er det andre tredje som sier til at det er bøtja kongen og valsaren. Elohim vil brukt, sier bare først til mennesker og domarer i Bibelen. Og i babylonske teksten finner man eisen. Og Elohim sier bare til prestar, og Logis tog som får fram i Lemek. Nephilim sier bare til fallnar englar, et året her som er brukt. Så, ja, så hadde det øyelig torsk at det er verst her. Og man kan ha en mening, men vi vet det ikke. Men jeg halte at det er sant at det er som skrogget, at det er kompromissen til skrogget, det var avhverst. Sets at, kains at, som blandar sammen. Og så kommer vi til, nu narskast vid flåene. Herren sa at ønskapene mennesker var store hjørne, og hjertens oksan, og tro han torra var ikke annen enn ilt at han dagen. Ta engra i Herren at han hei gjort menneskene hjørne. Ta valde jo sorg og hjertan. Så det er god for menneskeslige kjensler. Han engrar, han får sorg og hjertan. Det er sjåvande tog at han skal forklare det for mennesker. Hvor skal god annars forklare det? Her var noe fin år for at det er god skal forklare noe for dere. Men onkel Sarepta har onkel spurt, hvordan kan god engra? Men det mat ikke god å grøye for dere, så vidt mennesker i dere kjenslom og sinne kunne fæta en lite sindre av hus som fyrir fram. Ja, og så kommer kjenta vers at Gud setter seg fyrir at
at øya alt livande alla jørna. Vi som halda at dette er avmarska flow bare her i Miester, men det så som vi leser det, så er det ikke ivast etter om alle jørna, og at alt livande blir tunt utan Noa og så synes jeg at det her som vurst det kan at det kan penta med det her symmetrien som er her. Vi leser om det trutja sin i Noa, sottmalet ved Noa, lyftet at øya hjørna ved vattenflow, Boma savna føy saman, Noa og familjan for inn i ørskina 8 folk, flowen kommer i hjørna, kjent 8. kapitlet, Noa kommer ur ørskina atter, Bom ikkje dette blå, sottmalet ved Noa, lyftet ikkje øya hjørna vattenflow, og så enda det vidt han sin Noa. Du kan ikke forklare hvordan det fungerer. Så Jo, du skal lese det som heter symmetrisk rundt om her. Altså, du tar for akkurat ut av handagen og handagene. Man er sikkert kunne sette penere opp hvis man er. vil du se det nederste og det overste? Ja, dette her skal lydjast herson. Dette her lydjast herson. Dette lydjast herson. Og dette lydjast herson. Ofte, tar man ser det oppskrivet opp, så ser det ofte, så har man ofte som A, B, C, D, E, og så A stjøtna, eller B stjøtna, så er det. Vi har kunnet fylle det bedre. Det ser man ofte. Det er sånt vi grøtt fra. Ja, jeg halte vi enda vi hesonsleiten. Er det i orden, Johan? Ja. Så må vi bare vente av gjøre resten av. Ja. Det heter også veldig interessant at det er det god sier vi Noa. Ja, her kommer jeg slett 18, men lukker jeg ikke vi. Du skal gjøre til ørsk, et år i ørsk som blir brukt her teva, samme år som er brukt i Moses på 2-3 om kystet til mamma Moses, leier Moses ned i en kurv, og til det akkurat samme år, og hun bikar han eisene. Men her skulle Moses bika han, altså kjøre. At året, det kafar, og det interessant, at samme år blir brukt, at gjøre båt for sint i Moses på 2-3, og for nøyestålen, kafforrett i Moses på 25. Det er her mest, han bika i ørsk, det var sånn at vi hadde vattnet ut, ja, så det var gjerne vantatt. Og at det året kafar, båt, vi leser det at det kommer langt ut i Mosebøkene. Du skal gjøre båt for synderfaksens, du skal offra som båt for synder, en båt som vanlig nægget som kører for i hålet. Her er det bygget som skal fåre vattnet i ørskene. Og året vi brukt ut etter, nøyeståler, hvis vi tenker tabernaklet, så er det spesielt år som Luther oppfann faktisk, dette år, nøyeståler, mercy seat og enskund, kafforrett, at det ikke er ståler, det er låg. Låg jo ørsken her som 2 keruber stod, ja. Ja, da kommer det 6-8 til henne, da du skulle ha en tabernakel. Skal lukka vite at det er ørsken som er gjørt, skal lukka, og svart og atter her nå, at det kan du ikke bare atter, som er drist. Jeg skal lukka til at alle sørste til vannflåene. Fyrre Petersbrev 3:20. Ta er lenge med Guds boja i Adov Noa, medan ørsken var smuja. Og i henne var nære foar, 8 saler frelster i vattnet, som nå eisne frelster tykken i avmen sin dopen, som ikke er at Aurans kalsens vil tidsen borster, men det satt man en gavar samvisk vi god, vi opprann Jesus Krist. Upsi, at her er forklaringen, ikke forklaringen. Skudgen og gansmentet, vi løven til okkon som trykva, er at vi er døpt, og i djøknen, Ørsten fører jøkkenen domsvattnen, vi bruker domsvatt for i heimen, Ørsten som tever ui bjerga dømon. Videre frest, vi avmyndene som er doperen, og hvis vi kan hende vi Ørstene, alt holdt var ett i vannflåene, Öll manna atten under dome, noe som hente. Ørsten var gjør til røya og tekna gode. Gode har jo planlagt, god sier vi Moses og hvordan han skulle gjøre nok. Leng og brøy og hø og trudjar etasjer og så er. Vån okkar i Kristus var gjør til røya av god Arne Heimer var grunnt av Esbrev 1:4. Parsten til Noa, hva som Noa gjør, at bare gjør Ørstena, så er som god er sagt, og god satt og boja i med han gjør det. Det tok jo lengt av tog. Ja, var det ikke. Hva er Kristus?
var føtter og holdt av en mamma, ja. Og som nevnte Johanne, Maria bär Jesus, men det var ikke sa fra Noah, men her fra Adam som var parster av tog. God gjør det atlan sina kjenta for Noah om frelse, altså han fortalte at han skulle bjerga Noah og familiene. God gjør det atlan sina kjenta for okken om evig frelse, Rombra 16, så så gjør nu begynner så augusti vi får parallellene under testament, ja. Noah tror god, det leser i breven 11:6. Vi mot trygg var Kristus, Johannes 3:16, kjenta Johannes 3:16. Nå, Ørsten har bare einar dyr, Kristus einar styr til frelse, Johannes 2:9, dittnar. Johannes 2, ja, kjenta kapittel 20. Og så skulle han gjøres vinter, aller overst der. Ja. Og så kommer han nu Ørsten. Så hatt det vært sort, kjøtt, jøgnen, det var ikke kom hvis ned, helten kanskje. Ja, men nu hetta kan så alt taka 17, ja. Godt ut. Jeg kom ikke til sottmalene, men jeg håper at han som forteker 12 kapittel ut av det. Ja, Gidja han fra 2000 sottmaler, vi har slett ikke vinnet sottmaler, men god gjør det var sottmaler vi Adam, sottmaler vi Noah, sottmal, altså det var ikke sottmaler. Jeg har en sottmaler som jeg fant ut av venen her. Sottmaler i middelen, han har arbeidsmannafella og farge arbeidsgjørerfell og gilde 1. mai 2012 til 1. mai 2014. Og så stender vi så hesen sottmaler fevner og så stender han fevner Det var så sottmaler i middelen for parster, underskriver av barnperson, han har arbeidsmannafella og farge arbeidsgjørerfell. Det var han tredje av sottmaler. Vi tar som tredje av sottmaler, tredje av leser sottmaler. Jeg tror en tredje av sottmaler, ja. Bare parster må fylle nå. Ja, det er ikke at han har arbeidet på sier, nå arbeider bare 4 mer det. Du så da brød sottmaler. Eller arbeidsgjøren sier, nå betaler det bare 50 kroner timer. Sottmaler i bøypene, og det øyelig størst evne, det at god gjør sottmaler, mennesker bryter sottmaleren, og god dømer, og god byrjar nødtjon. Og det et helt evne for seg selv. Øyelig, sant? Og jeg gir det pæder at som det er god gjør sottmaler ved Abraham, det er stendig helt utrolig, sant? Det at ta god gjør sottmaleren, så ta tøyene, så offrer man et dyr, hvor det sånt for part, så jack man midtlet. Men ta god gjør sottmaler Abraham, hva var Abraham det? Han snorsk svær. Det vil si at det sværer til at havde arbeidsmannfællet lever alle svær med han arbeidsmannfællet skriver sottmaler. Men det var tog at sottmaler god svær treida leiser. Treida leiser. Vi skylder slett, ja. Treida leiser sottmaler. Det er som vi nøyen, ja. Vi tenker med at Jesus blir frelst. Og God sier, navn tykker oppskriv i himmelen. Onga treiter. Ølja tøtninger mye i læren sjåk. Det er vi sottmansk. Og God virker imes til imiska tøyer. Mennesker blir frelst i gamle som hente. God tåg ned nok. Han levde god tåg han. Og til himmels. Abraham tror gode. Moses. Godt, skal vi enda vi en bøn. Gå og ferie. Takk for løtene. Takk for at vi kunne være sammen årtøyt. Vi vet om at årtøyt skal være okkont oppbygging, og at det skal løye okkont. Lykka som nok, at vi kunne leva vid her, at vi kunne ha en luststøyl og en lustførsel som gjør til at vi kunne genge atna her, og at mennesker kunne sutja til og gjøre nok. Så kunne ha deg, i tunn navn. Amen. Takk for det.